la. I denne videoen vil jeg bare si, hvis dere bruker min kode i iTunes-shoppen og kjøper Battle Passen med den og lager en video på deres kanal, vil jeg gi dere en shoutout. Og jeg kommer til å lage en video der hvor jeg reagerer på Battle Passen, grunnen av noen av dere ville det, så ja, det kommer snart når det kommer ut. Så ja, like denne videoen, abonner om du ikke har gjort det. Ses i neste stream eller video.